先把自己放进冰箱，但下一天没人煮汤。我来帮你试杯试杯试杯试杯，感受凉爽。要是现在我们是时候放大招了，让每个试杯 Operino 为你疯狂。试杯的可乐啦啦让你爽，试杯的海浪浪浪让你浪，试杯的冷气试杯凉，试杯的冰块快快要疯狂，这温度不断想要抓狂。Where are we now? 在不断流着脂肪，我不想再躲在。Liten frokost på Starbucks før vi skal titte på markedet. Ja, vi finner fått seg matcha trappe fra Putina. 放进冰箱，但下一天没人煮汤。我来帮你试杯试杯试杯试杯，感受凉爽。就是现在我们是时候放大招了，让每个试杯 Operino 为你疯狂。试杯的可乐啦啦让你爽，试杯的海浪浪让你浪，试杯的冷气气气试杯凉，试杯的冰块快快要疯狂。这音量太大像菜市场，越来越觉得有点缺氧。我不想再坐在这沙发，我来告诉你绝招吧，就是现在我们是时候放大招了。想把自己放进冰箱，但下一天没人煮汤。我来帮你试杯试杯试杯试杯，感受凉爽。就是现在我们是时候放大招了，让每个试杯 Operino 为你疯狂。试杯的可乐啦啦让你爽，试杯的海浪浪浪让你浪，试杯的冷气气气试杯凉，试杯的冰块快快要疯狂。Er du klar for avreise da, med tog til Xi'an, ja. Nå kjører vi fra Beijing. Vi skal ta nattog til Xi'an. Og da skal vi sove i køyesenger. Tre stykker oppå hverandre. Og til vår sted med og ni på køy. Hva er kjeng og sånn i? Hva er ni da du kjøper? Hva er kjeng og sånn i? Hva er ni da du kjøper? Hva er kjeng og sånn i? Nå er vi i Xi'an. Vi spiser litt frokost. Litt grann baos. Litt friterte nudler. Jeg var ganske nigga mitt mi. Nå skal vi inn i Terracotta-museet. Blir spennende. Jeg er på lær til, jeg kan så ni. Jeg lå kjent, jeg kjører meg av min. Nå lå kjent, jeg kjører meg av min. Det er den rett ni, jeg vet det rett ni. Sjef og ditt ni, du kjent gøy det inn. Med ni, med ni, med ni, med ni, med ni. Hva kan vi fang til til ti? Med ni, med ni, med ni, med ni, med ni. Hva kan vi ikke pek ni? Kjent høy ni, ikke fei. Hva nan de da til ti? Jeg kjøpte en sånn kul is med soldatmønster. Da har vi kjøpt vår første durian. Lukter bare vondt akkurat helt nærme. Ja, det er jo godt da. På en måte. Har vi fått?
Det var ikke så lett å skjønne i starten, men Kristine klarte å snakke seg fram på kinesisk. Du skjønte at da vi betaler for samme pris for de pinnene med tre, og de pinnene med tynt metall, og de pinnene med sånn metall. Det er litt fisk har vi her, og litt, litt oksekjøtt, og litt reke og kung fu, og noe mango, og litt sopp, og litt sånn pak choi. Så er det noe, ser det ut som at det er noe litt sånn nøytral gryte her, og så litt sterkere. Sterkere her, jeg vet ikke om jeg tør å dyppe hele oppi der, men det er veldig sterke. Den så god ut, den her også. Skål! Så sitter vi på sånne små stoler da. Hva er kjengen som ni? Hva er ni da du gifer? Hva er kjengen som ni? Hva er ni da du dårser? Hva er kjengen som ni? Hva er ni da du gifer? Hva er kjengen som ni? Hva er ni da du dårser? Kjøpt meg et slags pitabrød med det vi kaller for pulled pork hjemme i Norge. Da husker kanskje du hva det kalles her? Nei. Jeg har det på mobilen. Rojamo. Eller du kan uttale det? Rojamo. Rojamo. Ny dag i Xi'an. Nå skal vi inn og se på den bymuren, som er ganske lang, er det ikke det? Jeg tror det går rundt hele byen. I'm feeling good. Har vi leid oss et par sykler. Det blir gøy. Klar for sykkeltur? Ja. Vi må bare vente på tur. Slitter litt her med å komme i gang. Where are you from? No way. Oh. I'm feeling good. Fremme i Chengdu. Dette blir spennende. Her skal vi overnatte i fire netter. Så da får vi litt bedre tid enn det vi har hatt i de andre byene. Hey, boom, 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 boom. Can you be my baby? Hey, oh, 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 oh. I know, I know. Er vi klare for å gå inn på Panda-senteret, hvor vi skal se litt pandaer forhåpentligvis, og... Og jeg har overtalt Jørgen til å kjøpe hårbølle her nå. Det var flott. Inne i Panda-senteret så er det noen andre dyr også, sier de. Det er både rødpanda og insekter og fugler. Nå er vi på restaurant. Jeg har prøvd å finne frem på den menyen her. Det var ikke lett. Kristine har prøvd å snakke seg til hva hun skal få, og det klarte vi jo. Det ble bra til slutt. Biff med chili, grønn og rød chili, og litt ris ved siden av fikk vi.
Også et veldig godt fritert brød med litt kjøtt inni og sesamfrø. Og selvfølgelig litt øl ved siden da, som heter Pijo. Heter øl på kinesisk, Pijo. Og så skal vi inn og på et senter som så ganske bra ut nå etterpå. Da måtte vi ha litt mat først for å holde ut, for det så stort ut det senteret. Beina her begynner å bli litt slitne. Vi går vel sånn mellom 25 og 30 000 skritt per dag her nede. Så det er greit å ha noen stopp underveis. Så nå har Kristine bestilt seg en øl og en liten baijo. Få se at du tar en baijo da. Skål. Hva heter denne buddhaen for noe da? Nå har vi et problem da, det er at det er så vanskelig å betale for seg i Kina. De bruker en app som heter WeChat, og der betaler man med mobilen, men de får ikke lastet ned den appen når vi ikke har kinesisk telefonnummer. Og så er det ikke så mange minibanker rundt omkring heller, her i denne lille gamle byen som vi er i nå, så har det... Da har vi ikke funnet noen. Så da står vi igjen med at vi har litt for lite penger, og litt for lite lyst til å kjøpe noe her. Så nå må vi prøve å bruke de siste sparepengene, og så må vi håpe at det ikke er noe mer vi skal betale for på veien hjem etterpå. Hva skal jeg smake på nå? Chaobutsu. Litt sånn trådaktig. Skal visst nok være søt. Deg? Nei. Smaker deg? Ikke så veldig god. Nå har vi kjøpt oss en silkekake. Hva smaker den? Ja, for det ser ut som det er sånn butterdeig nesten, men... Jeg tror det først er rysnudler, da. Ja. Som er fysisk. Så flott å være her, da. Sånn utestue skulle vi hatt hjemme. Nå har vi kjøpt oss litt Sichuan-krydder. Denne røde var til oksekjøtt, litt gryter og sånn med det, og denne grønne her var til mer grønnsaker og svinekjøtt. Lukter godt. Så er det litt sterkt og blir litt nummende i munnen av det. Ny kveld i Chengdu. Vi har funnet oss et hotpot sted. Funker som forrige gang vi spiste hotpot, at man henter seg litt kjøtt og grønnsaker fra de skapene her borte. Og så putter man kjøtt og grønnsakene oppi gryta som vi ser her da. Og så har vi kjøpt den skummeleste tingen, det er vel andehjerte. Det er det. Ja.
Og litt øl og baijo, selvfølgelig. Det må til ved siden av maten. Så det Anne Hjerte som står på menyen. Bensen, det litt Vi satt oss egentlig her for å spise frokost. Men den matboden som her hadde bare kyllingfetter og kyllinghoder og kylling... et eller annet. Så det ble ikke så særlig til frokost. Det viste seg at det var litt mat her likevel. Vi fikk til slutt en meny som hadde litt andre ting enn det vi først oppdaget. Med bilder, det hjelper på. Da ble det litt mat likevel. Litt små vårruller og en panda-kake. Jeg tror det en riskake. En riskake som ser ut som en panda. I vann. Og noen frityrstekte dumplings. Pandaen skal spises. Stakkars panda. Se her, Kristine, kan du finne en kinesisk mann fullt av plakater hvor du søker etter en partner til sin kinesiske sønn? Her kan du finne jenter. Ja, kanskje jenter, ja. Det blir en slags manuell versjon av Tinder, da, hvor det står litt om personlige interesser og hva de søker etter. Og så høyde og vekt. Det ser jo ut som at det mange som benytter seg av tilbudet også. Eller går de her bare for å finne kjente, kanskje? Du får se om du finner noe interessant. Ja. Kan du fortelle meg litt om en av dem, da? Han der, for eksempel. Han er 78 høy. Han er skilt. Han er mann. Han har bil, og han har leilighet. Og han har en datter. Han liker å lese bok. Har en lang kroppsfasong som jeg ikke skjønner. Røyker ikke og drikker ikke. Dag er det siste dagen i Kina. Så nå er Kristine på en sånn handlerunde hvor hun prøver å finne det siste lille som hun har lyst på. For eksempel noen kjoler og sånt i et senter som har 10 etasjer. Og det ga det ikke jeg bli med på. Jeg var der for 2 dager siden også, så da satt jeg meg på en liten kafé eller restaurant, og så tok jeg en liten øl og et brød, et sånt frityrstekt brød som jeg har funnet ut at det er ganske godt her nede. Så da koser jeg meg. Og sånn her ser det ut på restauranten som jeg sitter på da. Det er liksom bare et lite hull i veggen, og så sitter man og ser ut på gata. Siste kvelden i Chengdu, og siste kvelden i Kina. I dag så har vi gått for litt forskjellig kjøtt på grillen. Det er det lotuslam. Ja. Og biff. Og noe skinnkjøtt. Og så har vi også da gått for noen skjell som har blitt stekt. Ja, de ser veldig gode ut. I sånn sterk Sichuan-saus. Vi vurderte å gå inn på den restauranten der borte, men vi liker ikke å sitte inne, så vi vil heller sitte og se på den fine restauranten, og også se på sitte ute på fortauet. Så det er en hyggelig restaurant vi har funnet nå. En utendørs restaurant. Smak på litt kjøtt, da. Jeg kan spise den rett fra pinnen, kanskje. Den er varm. Sterk. Litt sterk. Det går bra. En annen ting som er veldig kjekt på kinesiske restauranter, er at du får søppelbøtte rett på siden av bordet. Så du kan bare kvitte deg med maten, og så har du rent av arket og spiser den. Det er kjekt. Veldig kjekt. Kom igjen gjerne. Hadde ikke jeg tørt å kjøre ned der? Her får man ikke gå i fred på trappa. Da har vi flytt fra et sted som heter Kunming i Kina
det var litt stress på flyplassen. Men det ordnet seg. Så nå det deilig. Da vi på vei til Kambodsja.